andres nærvær, egen bolig, sammen, fakkel, støtte, adferd. Ja! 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 Fantastisk. En som leser dette så godt må vel ha kjent disse problemene på kroppen? Nei, egentlig ikke. Arne Lia er 17 av 39 kvinner som ikke vet at hun lider av atferd fra egen omsorg, og det er dobbelt så ille når du ikke vet det. Lykke til med plagene du vet du ikke har, og sliter veldig med.